Mens de tre første bankene i Sparebank 1 Østlandet ble startet av eliten, blir den fjerde startet av underklassen i Løten. Husmannssønnen og smeden Jens Olsen Kurud overlever hungersnød og gifter seg med Åse. Med hennes arv kjøper de en gård, og Jens tar steg opp som gårdbruker. Han er med i Norges første organiserte arbeiderbevegelse, Tranebevegelsen, og jobber for allmenn stemmerett og bedre levekår for arbeidere og husmenn. På Ådals bruk etablerer Tranebevegelsen en bank, og Jens blir formann både i Søndre Løten Arbeiderforening og i banken. Men Tranebevegelsen knuses av statsmakten. Lederne anklages for revolusjon og fengsles. Søndre Løten Arbeiderforening stopper opp. Takket være Jens lever banken likevel videre. Sammen med flere fra den gamle arbeiderforeningen omdanner han banken til Løtens Spareskillingsbank. Slik har Sparebank 1 Østlandet noe av sin opprinnelse fra Norges første arbeiderbevegelse, og banken i Løten eksisterer fortsatt.